Ja, men det får vi bare. Ja. Sett oss ned på samme. Hei, hvordan går det med deg? Nei, det går ikke så godt. Nei, føler deg dårlig? Ja. Har du vært noe ute og beveget deg i dag, eller? Ja. Ja, hvor har du vært den? Hvor har du gått den da? Jeg vet ikke, på toalett. Ja. Skal vi støtte deg, og så skal vi hjelpe deg ned. Du skal føle deg helt trygg med at vi skal få deg godt ned. Så har vi en seng stående ned i første etasje. Tror du du greier det? Nei, det tror jeg ikke. Og med vår hjelp, igjen på hver siden også, greier vi det, vet du. Nei. Kom da. Nå. 1, 2 og 3, vet du, så løfter du deg opp. Sånn, se her, dette går bra. Kan du stå her? Hvordan føler du dette her da? Er du svimmel, eller? Nei, det går. Det går, ja. Da tar vi, går vi sakte og rolig, vet du. Nå skal vi greie å få til dette her. Flott, Lars. Hopp, dere er.